Geitost på vei inn, laks på vei ut. Over. Det er mottatt. Laks har gått i sild, og geitost har nå satt seg et smørøy. Over. Mottatt. Sild har klappet til laks, og er i full fart på vei mot marmorflasken. Over. Mottatt og observert. Legger meg på laks. Over marmorflasken til blåbærkua. Over. Negativt. Geitost sitter fast i smørøyet og ber om å få blåbærkua i tale. Over. Mottatt. Men det blir vanskelig. Sild har spist blåbærkua og har lagt en kuruke. Over og ut.